Hei, og kom til Daniel, Simen, og i dag er det Dasenytt! Yay! Yay! Som dere ser, så er det en ny vinkel, og det, vi kommer til å ha nye vinkler for hver eneste Dasenytt-episode, sånn at de ikke kommer til å se på det samme hver eneste gang. Det blir kult! Ja, det er kult. Det er kult. Neste gang kanskje vi er på rommet mitt? Kanskje. Kanskje vi kommer til å være ute i stua neste gang. Eller neste gang der igjen. Ja, vi får se. Men yes, neste, eller første nyhet. Første nyhet, det er jo at vi skal til Oslo på lørdag. Så da blir det meetup. Så vi gleder oss utrolig mye. Det blir veldig hyggelig å møte mange av dere. Andre nyheten er at min kanal har fått 241 subscribers. Wow. Så det er kult. Ja, jeg håper på 300 snart da. Han får sikkert 300, kanskje til lørdag. Nei, vi vet ikke, men kanskje, vi håper det. Så gå og abonner på hans kanal. Ja. Og min da. Ja, min egen kanal, ja. Men jeg har ikke fått lagt ut så mange videoer enda. Men det kommer flere videoer nå snart, så yes, men da går vi til neste nyhet. Og det er at dere kan filme en video der dere stiller et spørsmål til oss. Og så kommer liksom den videoen på starten, og så kommer da vi svarer på spørsmålet ditt i en video, liksom. Så da blir dere med på en Q&A, liksom. Det er en type Q&A, så det hadde vært skikkelig kult. Ja, det hadde vært skikkelig gøy om dere hadde gjort det. Så yes, da går vi faktisk til ukens shoutout. Ja. Ukens shoutout går til Sander05boy! Woo! Han kommer til å være ned i beskrivelsen. Han har begynt på YouTube for bare noen uker siden. Kanskje en uke siden eller noe. Så, ja, en måned. Men han lager utrolig kule videoer. Så sier jeg, han kommer til å få bedre videoer etter hvert. Det tror jeg han skal ha fått det. Det tror jeg han klarer. Så flink er at han klarer det. Så ja, han kommer til å være beskrivelsen. Ta og sjekk han ut. Vær så snill, gjør det. Så abonner på han! Gjør det nå. Jeg mener det. Eller så skjer det ikke nå. Nei. Men da sier vi ha det, så gjerne del med vennene. Gi en like, kommenter. Har du ikke abonnert på Dan og Simen, så kan du gjerne gjøre det nå og bli en del av sånn. Så ha det!